Velkommen. Vi skal i denne filmen se på sentral- og periferivinkler og noen egenskaper ved dette. Vi skal også se litt på tales setning. Hva er så en sentralvinkel? En sentralvinkel kan vi lage hvis vi tenker oss to punkter som ligger ute på sirkelperiferien, altså den linja som danner sirkelen, og så tegner vi en strek fra det ene punktet inn til sentrum av sirkelen, og en strek fra det andre punktet inn til sentrum av sirkelen. Da har vi en vinkel som er et toppunkt i sentrum av sirkelen, og det kalles da en sentralvinkel. Og denne sentralvinkelen, den vil da spenne ut det vi kaller da for en sirkelbue. Det er altså den delen av sirkelen som er mellom disse to punktene som er avgrenset av sentralvinkelen her sånn. En periferivinkel, den har toppunktet sitt i sirkelperiferien, altså på linje her ute. Sentralvinkelen har toppunktet i sentrum av sirkelen, mens en periferivinkel, den har toppunktet sitt et eller annet sted ute i sirkelperiferien. Så her har vi det vi kalles for en periferivinkel. Altså da tar vi fra de samme to punktene til et tredje punkt som ligger ute på sirkelperiferien. Og dette kalles da for en periferivinkel. Hva er så egenskapene til disse? Det kan vi se litt nærmere på ved å ta opp GeoGebra. Så skal jeg lage først et par punkter ute på sirkelperiferien, slik. Så skal jeg trekke et linjestykke mellom det ene punktet og sirkelens sentrum, og sirkelens sentrum og det andre punktet. Det vi har her er nå en sentralvinkel. Kan vi jo sette på vinkelen her også. 47,2 grader. Og den spenner ut av denne vinkelbuen som ligger mellom punktene her sånn. Vi kan nå lage en periferivinkel. Kan vi bare velge et eller annet sted på sirkelbuen her sånn. Så kan vi gjenta det samme. Vi lager et linjestykke fra det ene punktet ut til der vi vil ha toppunktet på periferivinkelen. Og så det andre punktet. Så kan vi se på vinkelen mellom disse to her sånn. Det som er interessant, og det som har med tallets setning å gjøre, det er relasjonen mellom sentralvinkelen og periferivinkelen. Vi ser at vi kan flytte rundt på periferivinkelen, og den er den samme hele tiden. Uansett hvor på sirkelen vi er, så vil en periferivinkel være lik, så lenge disse to punktene her er uforandret, så vi kan dra toppunktet rundt som vi selv vil. Men hvis vi endrer sentralvinkelen, så ser vi at periferivinkelen også endrer seg. Skal vi prøve å finne et sånn noenlunde fint tall her, 70,22. Da ser vi at periferivinkelen er 35 grader. Men den er fortsatt det samme hvis vi flytter rundt på den. Vi kan endre sentralvinkelen til ja, 100, sånn ca. 100 grader. Da ser vi at periferivinkelen får en annen verdi, men den er fortsatt uforandret. For de som har vært observante, så ser vi at uansett hvilken sentralvinkel vi velger, så er periferivinkelen nøyaktig halvparten så stor. Så hvis vi endrer ned til 40 grader, i sentralvinkel, så ser vi periferivinkelen er 20 grader. Og det er tallets setning. Og den tallets setning, den sier som følger, at en periferivinkel som spenner over en bue på 180 grader, skal vi se hva det betyr, der har vi en periferivinkel som spenner over en bue på ja, cirka 180 grader, den vil være 90 grader, og det ser vi stemmer. Og det er jo altså da
uansett hva den vil være. Hvis den endrer til 270 grader, men det er jo da minus 360 grader minus 90. Så det er tallets setning. Så mer generelt så kan vi si at når en periferivinkel og en sentralvinkel i en sirkel spenner over den samme sirkelbuen, er sentralvinkelen dobbelt så stor som periferivinkelen.